dette er valget I dag. Ja, hvor faen. Det det. Fader, hvor fort det kommer på. Mm, helt sykt. Med en gang det kommer, så blir det litt sånn... Ja. Jeg liker ikke det. Nei. Jeg liker jo ikke, og ingen liker å måtte velge en person vekk. Det bare Nei. Sånn det. Med mindre den personen helt idiot I hovedet. Og ja. Jeg føler her inne, så det jo ikke det tilfellet. Nei. Nei, det vanskelig. Faktisk ikke. Så den dritvanskelig. Med tanke på første kjempevalget, så har jo noen navn på blokka. Jeg tenker på Johanna, som akkurat har kommet inn på gården. Og potensielt kan være en kjempestor konkurrent. Ja. Gutter. Gutter eller jenter, altså? Gutter. Jeg Gutter. Ja, gutter. Skal du ha gutt? Gutter. Ja, får se. Jeg har tenkt på både jenter og gutter. Erik tenker jeg som første kjempe, fordi han også en veldig stor konkurrent. Jeg tenker på Ole, som en muskelmaskin. Vil nødig treffe på han I en eller annen hamring eller sagegreier. Katrine skal jo velge første kjempe. Jeg helt sikker på at hun også har en idé og har en mening om hva som skal skje der, så jeg blander meg derfor ikke opp I det, men... Konkurransemessig og taktisk, så det klart at hun vil nok bli kvitt meg. Det noen andre også føler seg trua til å fysse kjempe, men rimelig sikker på at det blir meg, dessverre. Hva tror du blir første kjempe I dag? Hvem jeg tror? Ja. Ingen aning. Det målet som blir jentekamp, det blir jo helt spinnvilt hvis vi skal være igjen tre gutter her. Mm-hmm. Og 44 jenter. Slash 6. Nå har det jo vært sagt lenge at du skulle være jentekamp siden Katrine ble storbonde. Og vi har ikke hatt jentekamp siden uke 1. Dermed så det nærliggende å tro at Johanna eventuelt kunne forsvunnet. For at jeg tror Katrine begynner å renske ut konkurrenter, hvem vet. Nei, det blir kult å se hvem det blir. Eller, kanskje ikke. Jeg tror kanskje det blir meg, ja. Jeg føler meg veldig utsatt nå. Fordi jeg tenker at når de har vært taktiske med Alex, så kan de være taktiske nå også. Og de fikk to utfordrere inn på gården, og vil nok gjerne ha de to ut igjen. Og det skjønner jeg veldig godt. Før første kjempevalget så liste jeg opp I hovedet mitt de ulike kvalitetene disse forskjellige personene på gården har. Tenke en del på hvem jeg har god kontakt med, hvem jeg har litt mindre kontakt med, hvem som store konkurrenter. Tiden kommet. Katrine må velge første kjempe.